Cecilie, scenen din. Takk. Alle historier har en begynnelse. Og Arbeiderpartiet sin historie, den startet i Arendal, i mitt hjemfylke, Aust-Agder. Der ble Arbeiderpartiet født. Og til høsten så har vi tenkt å spille en ny, viktig rolle for partiet. Forklare Agder å nå sitt mål med to mandater hver, ja, da er sjansen stor for at en ny regjering kan se dagens lys. Og jeg skal love dere at vi sørlendinger skal gjøre vår del av jobben. For Agder trenger virkelig en ny regjering. Dere kjenner myten om det blir Sørlandet. Og ja, vi ser lyst på livet når vi en varm smeigedag får lov til å tøffe ut i kjærgården. Men vi ser også mørke skyer på himmelen. Agder har vedvarende levekårsutfordringer. Og arbeidsledigheten som rammer Vestlandet, den har også rammet oss. En region som er dominert av offshore-næringen. Fremover så skal vi satse der hvor vi har naturgitte og kompetansemessige fortrinn. Agder har de beste forutsetningene for å lykkes i en fremvoksende havnæringsindustri. Men det krever en regjering som ikke har skattekutt, men arbeid øverst på dagsorden. Og når vi nå går til valg på at alle skal med, så er jo ikke det bare ord. Det er jo et løfte. Det er et løfte om at vi i fellesskap, med fellesskapets ressurser, skal skape nye arbeidsplasser. Og det er et løfte om at vi igjen skal satse på fellesskolen. Og det er jo ikke minst et løfte om et trygt arbeidsliv, der hvor unge får en kortere vei inn i arbeidsmarkedet. Men til syvende og sist så handler politikk om valg av verdier. Og for meg så er fellesskapet Arbeiderpartiet sin viktigste verdi. Og vi har en leder som med stødig kurs har fellesskapet som kompass. Jonas. Vi sør skal gjøre alt for at hele Norge skal få oppleve deg som statsminister i en ny Arbeiderparti-leder-regjering.